I 1989-1990 så kollapsa Østeuropa, Varsava-pakten, Sovjetunionen og hele det kommunistiske regimet styrt fra Moskva. Regimet og skimene hadde ikke lenger legitimitet i befolkningen, altså legitimitet, det vil si at folket godtar det ikke. Det hadde lovlighet, for regimet selv laget sine egne lover og tilpasset det for å beholde makten. Lovene og reglene laget dem og tilpasset hele tiden, slik at de suverene statene i Østeuropa skulle bli styrt sentralt ifra Moskva. Tilsvarende hvordan suverene stater i Europa nå, eller utgangspunktet, suverene stater blir styrt ifra Brussel. Spørsmålet er virkelig om det har vært mulig å gjort det der på en lovlig måte. Når folket synes de var styrt av fremmede makter av ideologi de ikke liker, har det vært mulig å avslutte kommunismen og det østeuropeiske jernteppet hvis de har fulgt lover og regler som lederne for nettopp det jernteppet har laget for å opprettholde sin egen makt, for å fremdeles holde vekk suverenitet fra de enkle nasjonale statene. Det er litt utrolig det. De måtte bryte loven, men de måtte gjøre det med legitimitet i folket. Forskjellen på lovlighet og legitimitet, det vet alle som en lovlighet etter hva som er juridisk rett og feil i et land der og da. Legitimitet er oppfattelser, rettoppfattelser til folket, hva som er riktig og galt, hva folket er med på. Kommunismen hadde ikke lenger legitimitet i det østeuropeiske folket. Sentralstyrelse fra Moskva og Sovjet hadde heller ikke lenger legitimitet i det europeiske folket, i det østeuropeiske folket. Men å sette seg opp imot det var ulovlig. De brøt lover for å gjøre det, med demonstrasjoner som ikke var lov, og andre ting som var ulovlig ifølge det sittende regimet. Vi ser mer og mer i EU-dominerte land, det vil si blant annet Norge, at den suvereniteten gir for oss har ikke lenger legitimitet i folket. Det de gjør er fullt lovlig, på grunn av at de forandrer lover og regler, også grunnloven, for å passe sitt regime, slik at vi kan avgi makt og suverenitet til Brussel, i likhet med hvordan østeuropeere avga suverenitet til Moskva før 1990. Man kan ikke oppfordre til et ulovlig opprør. Såpass har makthaverne sikret seg nå som de gjorde den gangen. Så hele det globalistiske regimet både i Norge og Vesteuropa, det er i nåde til hendene til det europeiske folket. Det er det europeiske folket som bestemmer hvor lenge tålmodigheten kan strekkes, hvor lenge det er til legitimitet, trumfe, lovlighet. Det europeiske folket er veldig samvittighetsfullt, veldig lovlydig av seg. Så det skal sikkert mye til før det blir et opprør, væpnet eller ulovlig, men legitimt opprør. Men jeg tror, etter å ha fulgt med siste tida, at regimet skal være jævlig forsiktig med å bryte loven selv. Når vi ser at det ikke er likhet for loven lenger, så danner de en legitimitet for lovbrudd til folket å ta makten tilbake. For det har foregått en del ting i siste, som ikke er lovlig engang fra regimet. Så jeg ville ha vært veldig forsiktig med å bryte loven selv hvis jeg hadde vært dem. Vi ser opposisjonelle, de behandler annerledes enn politisk korrekte revslikere. Vi ser eritreisk pøbel, som ordner helvete i Bergens gata, ikke blir arrestert, ikke blir rørt, mens de som har advart mot nettopp den type innvandring, blir trakassert, ransaket på gata helt uten grunn, da kan til og med en sånn Bluetooth-høyttaler som du kanskje kan hende at du har tenkt om muligens bruk, altså renes det Minority Report, hvis du ser den Tom Cruise-filmen, som gjør at politiet slår ned knallhardt på deg. Så det kan egentlig være lurt å være forsiktig. Det er dere i regimet som lager reglene, lovene, tukler med dem, forandrer dem uten legitimitet til folket. Men det er folket som er legitimiteten.